Hjertelig velkommen tilbake til Rosenborg-karrieren. Serien der jeg har null peiling til å hjelpe med. Og hva er målet for episoden, lurer du kanskje på? Det må jo være å ikke bli sparket. Hvorfor jeg fortsatt har jobben er jo et mirakel, egentlig. Forrige gang spilte vi første kampen vår mot Sandefjord. Den gikk jo dritbra. Det putta oss på sjetteplass i Eliteserien, som er en plass der vi ikke vil være. Altså, målet er jo å vinne Eliteserien. Så enkelt er jo. Som oversikten sier, det er akseptabelt det vi har hjulpet med. Jeg vet ikke om jeg ville sagt det sånn selv, men det får gå. Brann vant mot rivalen. Jeg kan garantere deg, ingen bryr seg. Da er det offisielt kampdag mot Strømsgodset, som vant sin første kamp. Dette er da laget. Eneste jeg har signert var jo Midtsjø. Og han er den høyeste rater på laget, så han må jo spille hele tiden. Men hvorfor er det bare Jensen og Midtsjø som er fornøyd? Altså har sånn grønn smilfjes? Hva har jeg gjort mot resten, liksom? Og hvis du lurer på hvorfor den diamanten til Henriksen er rød, jeg kan dessverre ikke hjelpe deg. Jeg har ikke peiling. Skal vi prøve oss på en liten hurtig simulering da? Hva i all verden er det for noe? Jeg aner ikke hva som skjedde, men seier til Rosenborg, Henriks med vinnemålet, nå begynner det å gå litt bedre her. Og hvor putter det oss på tabellen da? Vi er på fjerde plass med, ja, bare 2 poeng opp. Hvis Brann vinner Eliteserien, så er det faktisk en skam. Og så legger HamKam over Molde. Det var jo ikke akkurat en bombe, var det da. Vi fortsetter. Skal jeg sjekke innboksen? Ok, la oss sjekke dere akademilista, eller hva det er for noe. Skal vi prøve å signere en av dem her da? Han Garrett Green har jo tydeligvis et potensial på 78. Hvis de blir i akademiet, får de bedre potensialet da? Eller må jeg liksom ta dem over til A-laget? Jeg satser bare på at de kan bli i akademiet. Vi får vel bruk for den en gang i fremtiden, sikkert. Jeg vet ikke. Selvfølgelig får jeg jo mail om at jeg kan bli landslagssjef snart. Men Nord-Irland? Hvorfor Nord-Irland? Hva har jeg liksom gjort for å imponere dem? Skal jeg liksom finne den neste George Best, det han vil? Jeg vet ikke. Hva ønsker du fra meg? Ny kampdag. Nå er det hjemmebane mot Ålesund, som er en av de verste lagene i Eliteserien. Vi kjører bare hurtig simulering. Håper på det beste. Henriksen med scoring igjen. Søkket av det her går ikke så verst, faktisk. Hvorfor er det pressekonferanse nå? Er du fornøyd med hvordan kampen utviklet seg i andre omgang? Du så ikke der kampen da, men uten at jeg har peiling. Vi var jo det beste laget. Jeg synes vi fortjener serien basert på hvordan vi spilte. Dere klarte å snu kampen og score det avgjørende målet. Igjen, vi var jo det beste laget. Det så jo alle egentlig. Jeg vet nøyaktig ikke å spille noe, men jeg er god før. Hvordan var forberedelsene til kampen? Jeg trykket noe bare på fortsatt, men det er jo ikke et alternativ, så jeg må jo finne på noe annet her. Vi var bedre forberedt. Hallo. Etter forrige kamp fant vi ut av spillerstiden deres. Takk skal dere ha. Alldeles kurante. Rosenborg på andre plass. Vi klatrer jo bedre enn gjøres på Via Ferrata jo. Brann ønsker å kjøpe Jonathan Augustinsson. Ok, han har en markedsverdi på 475, og har fått et tilbud på 620. La oss forhandle litt mer da. Jeg bruker jo for så vidt Kornik og Pereira, så han er jo backup egentlig. Har vi en avtale? Nei. Vi endrer den opp til 820 da. Hva synes de om det? 720. Kan vi gå opp til 760 da? Det er en avtale. Augustinsson, 760.000. Arrivederci. Problemet er at jeg har fortsatt bare signert en spiller. Altså, hvem skal jeg liksom signere da? Speiderapport. Jeg bare speider på masse randome spillere. Det er kanskje Nick Otto kan speides på. Vi prøver å sjekke den vingen her også, så ser vi hva speiderne har å si om den saken. Dette er faktisk en veldig viktig kamp mot Bodø/Glimt. Jeg tror her er en av de kampene jeg må faktisk spille litt. Jeg tenker bare å spille en omgang, bare score sånn 1700 mål. Kanskje ikke så gære da, men vi skal score noen mål i hvert fall. I hvert fall ikke slapp inn. Nelson! Nå er ikke jeg på treningene, men er noe skuddtrening? Jeg bare lurer. Nei, drit i. Drit i. Nå har jo Bodø hatt sånn 17 skudd på mål allerede. Jeg hadde ett skudd, og den får jo 78 meter over. Sjekk nysigneringen. Midtsjø! Fredrik Midtsjø, 1-0 Rosenborg. Da er bare spørsmålet hvor mange vi klarer å score frem til 45, og i hvert fall ikke slippe inn. Det er det viktigste, egentlig. Det å slippe inn på karriere er jo direkte flaut, egentlig. Skulle ha litt skuddtrening nedover, hører jeg. Fredrik, det er Fredrik. Fredrik Midtsjø! 2-målskårer, og flere skal det bli. Kanskje Midtsjø blir toppskårer i Premier League? I Premier League, faktisk. Nei, i Eliteserien, mente jeg det. Altså, Midtsjø er god, men toppskårer i Premier League er vel å dra deg litt langt. Endelig få tatt på seg skuddskoen, det liker vi. Selvbred. Powershot, da. Bam! Oh,
Noen ganger å tvelle keeperens beste venn. Det var i hvert fall tilfellet der, det er helt sikkert. Nei, drit i. Ikke skål da. Ikke på... Dere kan vi kløppe bort. Det var ingen som så det der. Holse. Det må jo være en grunn til at vi selte den. Altså, se på den da. Sjekke spillet da. Tikki Taka. Og forbi keeper. Det blir ikke noe artigere å spille mot dataen. Det gjør ikke. Er herved slippet inn to mål mot Espejord på karrieremodus. Hva er jeg helt på med? Få et mål for pause nå. Setter! Var ikke så interessert å score mål der, ser jeg. Det er jo veldig greia. 4-2 til pause. Vi hoppet til resultatet. 4-2. 4-4! Nei, nu! Jeg var sikker på at vi skulle vinne det. Og så fikk Rodgers rødt kort i forrige kamp da. Det er jo dritbra. Og herrefred, jeg må signere nye stopper, ass. Røsten er god, han. Han er grei, han, liksom. Men, vent, Hendriksen kan jo spille stopper. Lett. Sånn, det var sånn. Augustinsson, snakkes. B i prisvurdering. Hvor langt opp kunne jeg gått, da? Til 900 000. Neste gang skal jeg bli bedre på forhandel. Jeg kunne ha tenkt meg en ny stopper og en ny midtbanespiller. Andersson. Du har fremdeles plass på laget. Jeg aner ikke hvorfor trenerne snakker på den måten her. Det er noe han bare lett han gjør hans greie. Han er kjempegod i fotball. Jeg vet ikke. La oss ta en kjapt angrepsøkt før i kamp. Jeg har en teori om at det her gjør spillere bedre. Om det stemmer, null penning. Siste forsøket gikk jo i dass. Ja, det var en ganske dårlig treningsøkt da. Men det er noen treningsøkt. La oss spille kamp. Hjemmebane mot Sarpsborg ender med uavgjort. Og her kommer Rosenborg med 4 sjanser mot Sarpsborg sin 1 fattige sjanse, og så skårer han på den. Vi er på en foreløpig 5. plass, men 1 poeng bak. Det kan faktisk respekteres. Er dere klar for en seier mot Odd? 1, 2, 3, bam. Nei, vent, kødda. 2 sekunder, vent litt da. Bam. Hvorfor klarer jeg ikke å vinne 1 kamp uten meg? 4 sjanser, 6 skudd og 70% ballbesittelse. Dette er jo lov å vinne. La oss prøve å signere en ny spiss. Alt kan ikke gå på Sæter. Jeg hørte at han her er ganske lovende. Han er jo ikke lovende, han er jo 32 år. Men en vi kan signere er godeste Ezekiel Barco. Han skal tydeligvis være søkka god. Og så er han på utlån, så jeg tror jeg kan signere han. Vi får bare se om den spenningen er ferdig. Hvis Søderlund skårer mot Rosenborg og avgjører, så klikker jeg for meg. Håper det er resultat. Uavgjort igjen. Vi må jo signere en ny spiller snart. Altså, det går jo ikke. Tagset raser over olje. Vær så god. Velkommen inn på midtbanen mot... Hvem vi spiller mot nå? Oi, borte mot Brann. Dette er nok en kamp hvor jeg må inn og skåre litt mål fra. De leder vel noe, gjør de ikke? Så at jeg vinner inn kampen her er ganske viktig. Tagset rett etter at jeg har vært i banka. Der ser du grunnen til hvorfor du er banka. Du får en sjanse til. Der ja. Sånn er det. Ikke dumt. Velkommen tilbake i laget, ser jeg bare. Desto mer jeg tenker over det, så er det jo ganske dumt å spille selvbredd. For han blir jo ikke mye bedre, han. Tagset derimot, han kan jo bli 90 blitt, da. Han kan i hvert fall bli bedre enn selvbredd. Eller vent, han er jo kanskje høyere rate enn selvbredd uansett. Hvorfor jeg banker han, det vet jeg ikke. Se på tagset, da. Nei, men du kan jo få fortsette å spille, du. Og da er det jo lett å fortsette å spille hvis man fortsetter å score. Enda en, da. Hattrick på Taggy. Skal han få 4 da? Ja, det skulle vi se. Og med det hopper vi til simulering. Hoppet til resultat. 4-0. Snakkes aldri. Brann. Nå har vi nok en viktig kamp snart her. Vålerenga på 2. Rosenborg på 4. Vinner vi den her, så er vi oppe på 2. plass. Gitt at Brann taper, men det gjør de sikkert. Da skårer jeg bare 2 mål, og så simulerer jeg resten. Det bør holde. Hvis ikke, så kan du kalle dem for målrenga. Ikke en av mine beste. Jeg er klar over at den var dårlig, men dere trenger jo ikke å score for det da. Jeg vil ikke så. Og hvorfor sliter jeg mot Vålerenga? Dette er jo ikke bra, vet du. Nei, men lær deg å sende en 7-meters pasning da. Som jeg får til det på en god dag. Det må da gå an å få den ballen der i mål. Hva de tror? Ja, vi må vel tape litt om, må vi ikke, ja. Så dere, ja. Se mye gjennom. Liten trivela. Liten scoring. Få 1 scoring til før pausen nå, så kan jeg simulere med god samvittighet. Eller bedre i hvert fall. Sånn ja. Holse. Fra det trivela.
Nei. Åh, nå får du gi deg. Hvordan du prester å sette den utenfor nå? Vi simulerer at det er sluttresultat, vi. 2-2. Hadde Holse skåret her, så hadde det jo vært 4-2. Så enkelt det er jo. Og da er vi herved nede på femteplass. Hvor langt er det opp da? Det er 5 poeng. Og så leder Molde. Neste kampen er mot Stabæk. Og så kampen etter der er mot Molde. Der må jeg prøve å vinne 10-0 faktisk. Det er så fortjent det. Men vi sparer dem kampen her til neste episode. Hvis du har noen tips eller triks eller... Ja, et eller annet. Kommenter dem i kommentarfeltet. Har du lyst på en ny episode? Lik. Vi snakkes allerede neste gang. Farvel.